Torbjørn Røe Isaksen, det for lett å droppe ut av skolen? Altså, og gå på NAV, som han sier? Det ikke for lett å droppe ut, men det for mange som dropper ut. Jeg synes egentlig det en fellesnevner I flere av de reportasjene vi har sett nå. Den første at barn og unge trenger klare rammer. Det som vi hørte de yngste elevene her I Finnmark som sa at det for mye bråk I klasserommet. Å være en sjef I klasserommet, det læreren. Og så trenger vi også en skoledag som gjør at alle elever får føle mestring. Og da må vi klare å få fatt I elevene tidlig, hjelpe alt å knekke lesekoden, men også ha en skoledag som variert, hvor forskjellige typer elever får lov til å prøve ut forskjellige typer ting. Store utfordring for en lærer du stiller dem overfor? Ja, det Norges viktigste yrke, og sannsynligvis også Norges mest krevende yrke. Ja, og dere vil ha flere av dem? Ja, det ikke bare sannsynligvis, det helt sikkert Norges viktigste yrke, for dette former jo fremtiden vår. Og det jo 15 000 ungdommer I hvert kull som går ut uten å ha fullført, og det dramatiske forskjeller på hvem som lykkes og ikke lykkes, både mellom gutter og jenter som vi så men også I sosiale bakgrunnsvariabler. Og jeg synes, jeg kunne nesten sagt som gammel kirkeminister, halleluja til alt det Peder Haug sa. Jeg tror det to vesentlige ting. Det ene at du må ha en mye mer praktisk skole. Den har blitt for teoritung. Ungdomsskolen nesten bare studiespesrettet og ikke yrkesfagsrettet. Du må ha den variable mestringen med praktiske fag, praktiske oppgaver, praktisk skolesekk som vi foreslår, og læreplass til alle som vil ha yrkesfagsutdanning. Og det andre Peder Haug sa, det var mindre grupper I starten. At ikke du har en lærer med 30 elever, 5-6-åringer, men at du har mange flere ansatte lærere som kan ta vare på ungene og ha tid til hver enkelt, da får du til innsats og tilpasset opplæring. Det hjelper ikke bare å snakke om det. Så derfor så foreslår vi 3000 flere lærere. Vi må ikke bare ha bedre lærere. Men fra før har vi altså 13.500 vikarer I skolen, så hvordan skal dere skaffe alle disse lærerne? Jeg tror at du rett og slett må komme inn I en positiv sirkel, hvor du får så stor lærertetthet at lærerne opplever at skolen en god plass å jobbe, hvor du har god skolehelsetjeneste, du har gode støttefunksjoner rundt skolen, du har sosialveiledere, alt det som skal til for at ungene trives. Da vil kanskje noen av de 37.000 lærerne som har forlatt skolen, komme tilbake, og da vil flere av dem som utdanner seg som lærer faktisk begynne som lærer. Jeg enig med Arbeiderpartiet en ting, eller sikkert flere også, men I hvert fall en ting, og det at vi må få tilbake et praktisk arbeidslivsrettet håndverksfag. Kanskje særlig på ungdomsskolen, men det viktig. Og så det veldig mye av det vi foreslår som også kommer til å kreve flere lærere, men litt av forskjellen på oss at Arbeiderpartiet vil jo ha en sånn, det de kaller for en nasjonal lærernorm. Og hvis du tar det bare for de minste barna, da, første til fjerde, nå har vi gitt masse penger sammen med KrF og Venstre til å gi flere lærere der, men hvis du tok APs norm, så betyr jo det at de elevene vi så her, som var fra Finnmark, de ville Finnmark fylke for, så vidt jeg har kunnet se, nesten ingen lærere. Om de får 0 eller 1 eller 2 eller 3, men som by som Oslo, hovedstaden vår, vil jo få flere 100 lærere. Så problemet, tror jeg, med Arbeiderpartiet for det første at dere har lovet flere lærere før, ikke levert. Og det andre at det blir så utrolig stor skjevfordeling. For veldig mange kommuner I Norge vil ikke få noen flere lærere med deres politikk. Nei, men altså det jo det som problemet I dag, at det veldig skjevfordeling, at noen begynner I klasser med 30 elever, noen begynner kanskje I klasser med 15. Og de problemene som vi har hatt med bygningene de siste årene, vi må være så ærlig å si det, de når ikke ut til skolen, de forsvinner på veien, blant annet fordi at kommuneøkonomien for trang og trenger både til eldreomsorg og barnehager. Så vi må øremerke pengene, vi må ansette 3000 flere lærere, og vi må si at pengene skal helt ut til skolen. Og jeg tror akkurat på det her med teori og praksis, der tror jeg folk kjenner igjen forskjellen mellom Høyre, som prisverdig har vektlagt veldig mye teori, men hvor vi nok står for en mer praktisk skole. Og en siste ting, du må også la læreren få lov å være lærer, redusere test, byråkrati, skjemavelde, dokumentasjon. La læreren få drive med undervisning og pedagogikk. Det vil gjøre yrket veldig mye mer attraktivt, også for dem som står utenfor skolen I dag. Men Norge jo ikke det eneste landet der elever dropper ut. Altså 30% nesten som dropper ut. Statistikken blitt noe bedre, men det så mange. Det nødvendig at alle skal gå videregående skole? Nei, altså jeg ikke for obligatorisk videregående skole, men jeg mener at det et mål at alle som starter skal fullføre. Og det vi ser at særlig på yrkesfagene så det høye frafall mange steder og mange som slutter. Og vi et land som skriker etter fagarbeidere. Altså vi kommer til å trenge 90 000 flere godt kvalifiserte, utdannede, engasjerte fagarbeidere innen 2030. Så vi har rett og slett ikke råd vi som samfunn til å slippe så mange unge ut uten at de tar et fagbrev. Og da tror jeg det handler, ja, vi jo programfestet at vi vil ha et praktisk arbeidslivsrettet fag inn I ungdomsskolen, men det handler også på lang sikt
om at vi må starte mye tidligere enn i dag. Av 30.000 som begynner på yrkesfag, så det 10.000 som ender med et fagbrev. Den viktigste årsaken at de siste par årene har vi satt ny rekord i dem som søker om å få en læreplass, men som ikke får det. 8-9.000 hver høst, det Norges dummeste kø. La oss ta ett skikkelig krafttak neste periode, det lover Arbeiderpartiet. Gi alle disse en læreplass, fullføre fagutdanninga, da fullfører de også videregående skole og går ut i et arbeidsliv som etterspør dyktige fagarbeidere, både i bygning, i helsearbeid, industrien og overalt. En kjempegod intensjon. Er du med på det? En kjempegod intensjon, men det et løfte med null troverdighet, for dere har ikke sagt et kløyva ord om hvordan dere skal få det til. En halv milliard kroner ekstra. Det ganske symptomatisk for veldig mye arbeid på det skolepolitikk. Og der setter vi strek. Takk skal dere ha.